Nå vi i Valstadhølen, som etter min mening en av de flotteste hølene her oppe på Svinesøyen. Her forekommer det motfiske fra tid til annen. Men det ikke noe problem. Når vannet på den mengden som man nå, så ikke noe vits i å fiske hele Valstadhølen ned. Men det skal jeg vise når vi kommer ned. Det som veldig viktig å få med seg her, det det at bak den steinen der så går det en rygg nedover. Og den ikke til å gå på, for fisken står gjerne ikke mange meter på utsiden av den ryggen. Her kan det være en fordel å kunne kaste litt langt, for fisken tar ofte ute i strømmen over mot andre siden. Det veldig gode taplasser. Og denne hølen her fiskende på de fleste vannstander her i Orkla, utenom når det alt for mye vann. Det ikke noe hensikt å fiske lenger enn ned til den steinhølen som kommer ut der nede. Da det bare grunt nedover.